Hei! I denne videoen skal jeg fortelle deg mer om talesyntese. Og hva er nå talesyntese? Talesyntese det en syntetisk tale, et dataprogram som leser opp det som står på skjermen for deg. Jeg selv dyslektiker og bruker ofte dette her med talesynteser. Men jeg tror at i en digital studieteknikksetting så kan de aller fleste trenge å ha en talesyntese. Det finns en gratis talesyntese så langt på markedet i Norge, den heter Linspeak. Den gammel og ikke veldig god. I dyslektikerprogramvarer, som for eksempel CD-ord, så har det ofte vært og lenge vært integrert en talesyntese. Men problemet at disse programmene koster penger. Mitt personlige favoritt, det Voxit. Voxit, det en talesyntese som ser ut som det her. Der jeg går inn, og i det jeg trykker Ctrl-C, så begynner teksten å leses opp. Voxit kan også lage lydfiler av denne teksten. Veldig bra program, men den koster penger. Så denne videoen her, den handler egentlig om et gratis verktøy, en gratis talesyntese, som heter Speakit. Så hvis du skal få tak i Speakit, så må du gå inn i Google og skrive Speakit, titt godt på stavemåten som jeg har skrevet inn her, og da kommer du fram til Speakit for Chrome Web Store. Det en gratis tillegg for deg som bruker Google Chrome som nettleser. Da kommer vi til denne siden her, og da det ganske enkelt. Da trykker du bare til Legg til i Chrome på toppen her. Jeg har allerede lagt den til, så jeg ser at det står Legg til i Chrome, men når du trykker, trykker du Legg til i Chrome, og så trykker du en gang til at du bekrefter, og da kommer du til en side som ser ut som det her. Da kan du betale for det. Det jo selvfølgelig god kortyme, men man må ikke. Jeg tar vekk den her Show PayPal Donation button, og så passer jeg på at Enable Speakit på med haka her nede. Det du kan se her nå at her kan du velge veldig mange forskjellige språk. Det bare en norsk stemme, men for eksempel går vi til engelsk, så har vi flere mannlige og kvinnelige språk stemmer du kan velge på engelsk. Jeg holder meg til engelsk. Vi vet også at du kan gå inn her og gjøre om antall ord i minuttet, så hvis du synes han snakker for sakte, så kan du kjøre opp hastigheten. La oss titte på hvordan dette fungerer i praksis. Jeg går inn på en webside, sånn som denne, og finner meg en setning. Eller jeg kan ta kontroll av og ta hele artikler eller kapitler, hva det skal være for noe. Så det står helt oppfri til deg. Men merk det du ønsker å skrive, og legg merke til nå oppe i høyre hjørne. Vi har nå fått en høytaler, et høytalerikon som representerer Speakit. Så hvis jeg nå trykker på denne. Dersom lærere har kunnskap om slike sammenhenger, kan det føre til at vi velger å bruke digitale verktøy og medier ut fra en bevisst strategi. Læring. Der hørte du hvordan han hørtes ut, og for å komme tilbake til disse innstillingene, så høyreklikker du på høytaleren, gå til alternativer, og så du tilbake her og kan for eksempel kjøre opp hastigheten noe. Et fantastisk enkelt og gratis taleprogram fra en tilleggsapp til Google Chrome. Gratis, tilgjengelig for deg. Lykke til!